at mye av det som kanskje er feil mellom oss, at det beror just på det at vi ikke har barn. At jeg som kvinne ikke har noen barn. Og jeg mener, før jeg ble 30, at jeg hadde et barn. 30 er vel ingen alder. Du kan vente til du blir 40. Man skal få barn så tidlig som mulig. Når jeg er 40, da skal jeg ha 3 barn. Da er vi familie. Du, nå er jeg alvorlig. Og du blir ikke sint. Nei, jeg blir ikke sint. Ja, neste gang vi går til byen, at vi går til lege. Hvorfor det? Og bli undersøkt. Jeg mener, eftersom jeg ikke har fått noen barn enda, så... Jeg mener, det kan bero... Ja, jeg er frisk, jeg mener, det vet man jo. Men jeg er jo også frisk. Vi er friske på våre två. Det er bare litt nerve. Du, jeg mener dette. Om vi kan gå til lekare, og så får du undersøkt deg. Og du, nå mener jeg inget personligt. Den tiden som vi ikke bodde sammen, jeg mener alt da. Ja, det vet vi jo hva du holdt på med. Nei, jeg gjorde ingenting. Jo, men du, sånn kan spille inn. Det kan være derfor at ikke vi kan få barn, for at du har hatt mange kvinner sånn. Nei, jeg hadde ingen. Hvorfor skal vi prate om det? Det var vel ingenting. Jeg har alltid elsket deg, det vet du. Jeg elsket deg. Operasångersken da? Nei, jeg brydde meg ikke om henne, det vet du. Det var vel ingenting, det var jo bare en gang. Jeg har alltid elsket deg, Eva. Jeg har alltid elsket deg. Jeg elsker deg nå. Jeg tror ikke du vet hva kjærlighet er for noen ting. Det vet jeg visst. Kjærlighet til deg selv, det vet du mye om. Nei, jeg er ikke alls så självisk som du tror. Åh, jeg tror du er enormt självisk. Jeg skal bli en mye bedre människa neste år. Eller neste vecka. Skal du det? Jeg lover. Jeg tror på fullständiga karaktärsförändringar, bara man vill. Du? Jag är ingen determinist, förstår du. Vad för något? Determinist. Vad är determinist? Determinist är en sådan människa som... Ska han... Jag skiter om du är determinist, om du lagar masken imorgon.